Frøken, din innreise ikke autorisert. Hva mener du med ikke autorisert? Vi har et problem med immigrasjonshistorikken din. Men jeg har et gyldig visum. Du må bli med meg. Søsteren min venter utenfor. Dette kan ta tid. Kommer dere til å nekte meg innreise? Det kommer an på hva vi finner. Jeg er veldig nervøs. Jeg trenger passet ditt igjen. Her er det. Hva skjer egentlig? Returbilletten din vises ikke i systemet. Hva? Jeg kjøpte den for 2 uker siden. Uten returbillett kan du ikke komme inn som turist. Jeg har billett, jeg lover. Og i tillegg det noe annet i historikken din. Noe annet? Hva betyr det? For 2 år siden ble du lenger enn tillatt. Det var bare 10 dager, flyet mitt ble kansellert. Likevel det en overstay. Men jeg betalte boten på flyplassen. Ja, men du fikk en offisiell advarsel. Påvirker det innreisen min nå? Denne gangen sjekker vi alt nøye. Jeg vil ikke gjøre samme feil igjen. Telefonen min tom for batteri. Det gjør det vanskeligere. Vær så snill, jeg må lade den. Du har 5 minutter. Takk. Hvis vi ikke finner billetten, må du reise tilbake i dag. Reise tilbake i dag? Jeg kan ikke. Det loven. Jeg finner ikke e-posten. Kjøpte du billetten direkte fra flyselskapet? Ja, jeg tror det. Ring nå med en gang. Hei, jeg må bekrefte billetten min raskt. Jeg trenger reservasjonsnummeret ditt. Jeg husker det ikke, jeg i immigrasjonen. Vent litt. Jeg skal finne det med passet ditt. Kansellert? Jeg gjorde ikke det. Frøken, billetten din ble kansellert. Det kan ikke stemme. Uten gyldig billett kan du ikke komme inn. Kan jeg kjøpe en ny nå? Hvis du kjøper den umiddelbart, vurderer vi det på nytt. Jeg skal prøve. Kortet mitt ble avvist. Frøken,
Tiden renner ut. Jeg skjelver. Den siste betalingen ble ikke fullført. Jeg har ikke et annet. Da må du reise tilbake i dag. Nei. Søsteren min bor her. Det endrer ikke loven. Søster, jeg har et problem. Hva skjedde? Billetten min ble kansellert. Jeg sender deg penger nå med en gang. Fort, vær så snill. Du har 10 minutter til. Det er sendt. Takk. Den nye billetten er bekreftet. Når går flyet? Avgang om 30 dager. La meg sjekke. Vær så snill. Bra. Billetten er nå gyldig. Takk Gud. Vi er ikke ferdige ennå. Har du internasjonal reiseforsikring? Ja, jeg tror det. Jeg trenger bevis. Det er i e-posten min. Hvis du blir syk her, betaler ikke staten. Jeg forstår. Vis meg forsikringen. Her er den. Forsikringen din starter i morgen. Hva? Jeg kom i dag. I dag har du ingen dekning. Betyr det at dere nekter meg? Det kan være et alvorlig problem. Jeg kan kjøpe en ny nå. Gjør det. Jeg gjennomgår den tidligere advarselen din. Det var en feil, ikke med vilje. Loven skiller ikke intensjon. Denne gangen har jeg gyldig billett og forsikring. Historikken din gjør at vi må være strenge. Jeg skal gjøre alt riktig denne gangen. Det håper jeg. Jeg vil ikke miste denne muligheten. Situasjonen din er uregelmessig, men... Men, hva? Du har gyldig billett og forsikring. Og dette er din siste advarsel. Siste advarsel? Du får innreise i kun 30 dager. Tusen takk, jeg skal ikke feile igjen. Jeg håper du holder ord. Du kan ikke jobbe. Jeg forstår. Du må reise før datoen. Ja, jeg lover. Hvis du blir lenger, får du problemer senere. Jeg vil ikke ha problemer.
Da må du følge reglene. Det skal jeg. Valeria. Jeg trodde de skulle deportere meg. Jeg var veldig bekymret. Det var forferdelig. Men nå du her. Bare i 30 dager. Da må vi nyte hver dag. Jeg har lært leksen min. Hvis du overstyrer visumet, blir det registrert. Og det påvirker fremtidige reiser. Kjøp alltid returbillett før du reiser. Og sørg for gyldig forsikring fra dag 1. Immigrasjonen sjekker alt. Det finnes ikke uendelige sjanser. Denne gangen har jeg 30 dager. Og jeg skal ikke gjøre samme feil igjen.